tapte på den tiden jeg drev, så økte omsetningen på apoteket på nervepiller og hjertepiller. Det må skje en mentalitetsforandring i måten å drive denne klubben på. Hvis ikke, så vil Erik komme nærmere og nærmere. Vi er nok ikke så bekymret som Ivar er. Vi er, har vært gjennom en, jeg vil si rett og slett, en jævlig økonomisk turnover. Det som irriterer meg mest er at man tar ikke vare på talentene. Det er en ny verden vi lever i, og vi har blitt en produserende klubb. Fredrik Ulbrandsen i Molde, Ruben Gabrielsen, kjempespiller Høybråten i Strømskose, du har Topstad i Sarpsborg. Vi har blitt jævla gode på å produsere spillere. Problemet vårt er at vi ikke har hatt økonomi til å kunne beholde dem lenge nok. Og så har du Diamanten Ayer i Kristiansand. Han er vokst opp over toglinjen her, oppe i Lia her, i Rælingen. Foreldre hans flyttet til Kristiansand. Har du hørt sånn fjåseprat? Gutten skal spille her, så vi sender til Kristiansand hver weekend. Så får besøk foreldrene sine da.